Det var litt musikk fra de Stavanger-bandene som er og var. Her er det noen nye noen. De har vi dessverre ikke noen live-opptak med. Så nye er de. De har ikke lagt rockvideo. Så nye er de. De har ikke utgitt noen ting på vinyl. Så nye er de. Men de har en demo. En demo som de til og med har fått kommunen til å betale. Men jeg tror først at vi skal ta og se litt på hva de sa for noe. Ja, hva begynner vi? Jeg vet ikke, jeg. Frode. Gaute. Og jeg er meg. Så mangler dere to? Ja, de kan vi ikke ha med, for han ene er vektløst. Var han ikke vektløst? Jo, tror det. Jo, han er vektløst. Han ene og han andre har sukkersyker, så sprøyter og sånt må kjøre, så det gikk bare ikke han har med studiepartner. Hva spiller dere for noe? Ja, han tar gitar. Jeg har min stemme som et instrument. Ja, altså... Selv ble jeg litt dårlig akkurat i dag. Ja, så er han veldig dårlig som snakker engelsk. Det må du også for meg. Men... Jeg er rytmegitarist. Det jeg som står for bråket, står Frode for det musikalske. Nå... Ja. Ja. Altså, de står ikke en veldig fin oppfinnelse, men jeg og Frode mener ikke det. Synger dere på norsk, eller synger dere på engelsk? Ja, bare engelsk til nå, stort sett. Jeg har tvilt et par ganger, altså. Ja, når det gjelder Gaute, for engelsken hans, under en hver kritikk av og til, det hender, hvis han sitter i en amerikansk film, det hender han synger bra eller noe sånt. Men han tar lurt. Han hadde ikke engang blues på norsk. Så gikk ut med liv på skolen. Stavangersk? Det var på stavangersk. Nytter ikke å skrive synger på østlandsk, du synger på stavangersk. For å synge på østlandsk, du kommer fra Stavanger, det går jo ikke. Nei. Nei, det er utelukket. Få litt historie. Hvor lenge har dere holdt på? Oi. Oi. Vel. Måtte du spørre oss om det? Sånn hip som happte? Ja, det måtte jeg spørre. Jeg hang på lasset for 4 måneder siden, vel? Historie, skal vi se. Vel, det startet jo hele greia. Da Frode fikk en gitar til jul. En billig, Hondo. Dårlig gitar, en Hondo-gitar. Så begynte Frode å rocke, så pokker han. Fant jeg ut at fargeren Frode rocker i kjøret, så måtte jeg begynne å rocke. Men allikevel, det startet med et band som ikke var noen suksess. Der sang jeg blant annet. Jeg mener den dag i dag, jeg er den beste vokalisten det bandet har hatt, men det mener ikke resten. Verden er urettferdig. Jeg er helt enig med Reidar Brantland. Hva heter det for noe? Det gikk under navnet... Ja, vi kaller det for konservativt likskue. Men så skjedde det at vi fikk oss noen spillere på egen hånd, og lagde noen skikkelig ræva konserter, hvor vi knapt kunne stemme instrumentene. Og dermed så var ordet på byen om at vi hverken kunne spille eller synge noen ting. Hvilket holdt seg. Til fjor høst, når vi fikk demostøtten, da fant vi ut at pokker vi skal i studio. Det begynte at vi var 3 kamerater satt på et rom med 3 gitarer, elgitarer selvfølgelig, uten strøm. Åh, det trenger ikke å si meg da. Sånn det begynte. Sikkert mange som har gjort det, så det er en haug med hver sin dårlige strømgitarre og spilte uten strøm. Ja, for å være litt seriøs, men alltid... Vi har formulert å stemme gitarre også, så får vi sette det enda mer på spist. Ja. Hvor hekk kan det løske å stemme gitarre, altså? Ja. Kan jeg ikke stemme gitarre, jeg? Stemmebokser er en veldig signelse. Stemmebokser er bra, ja. Ja, det er det. Så har vi jo Eivind, han også jo. Det er han mest musikalske, han tar det med... Hvis vi ikke har stemmebok, så bruker vi Eivind. Ja, Eivind er vår stemmebok. Og han går uten batterier også, så det er jo fint. Klart så søler han det deres. Men 89, altså, da begynte dere for alvor å tenke på dette med band og... Ja, vi hadde jo tenkt på det siden 13-årsalderen, egentlig. Og det er at det klart... Det var en stor drøm. Ja, drømmen siden vi var 9 år gamle og så på Sky Channel for første gang, så var det rocka. Så jeg føler at endelig så har drømmen gått i oppfyllelse, på sett og vis. Jeg mener, vi har jo ikke groupies enda. Men det kommer vel med suksessen, så venter rundt neste sving, sannsynligvis. Men likevel det som skjedde, for å være litt seriøst denne historien, det var den julen Frode fikk gitar. Så fant han ut at vi skulle kjøre tappen som alle andre gjorde. Startet bandet uten å kunne spille. Så vi lette oss 3 grep før vi kunne spille, begynte å spille sammen. Så det vi gjorde da, vi begynte å spille, så tilfeldigvis gikk jeg inn i klassen min og sa han godt kunne tenkt seg å spille bass i et band. Og så var det bare hektet tak i han, og han gikk i et kor som vi kunne øve av, for fikk seg øvingsplass da også. Så vi utnyttet grovt i koret sine lokaler, hadde ultraavansert utstyr og sånt, som vi ikke kjøpte opp eller ned på. Så vi ødlet noe utstyr fra de og sånt, før vi ble hevnet ut derfra. Men det var våren konservativt likskue, ble dannet for å si det sånn. Grunnbesetning på 4 medlemmer, blant annet Jørgen på trommer, så ikke er vi lenger. Jørgen forsvant. Hva skjedde så, Frode? Ja, vi tog en god ferie. En god ferie startet minutt etter sommeren i år siden. Ja. Er det denne sommeren nå dere snakker? Nei, det er det.
Ja, det er vel det. Ja, det er vel litt, ja. Ja, det, ja. Og brukte et år på det, og så spiller jeg gitar. Ja. Det vil si, jeg kan ikke spille gitar enda, jeg da, men så. Nei. Så. Trengte de nye vokalister og sang bedre, bedre enn han, Helge, og... Det var ikke vanskelig å finne. Det skulle ikke så mye til, så der ble jeg kvalifisert med en gang. Så jeg ble med på et par øvelser, og... Og det var to uker for meg i studio. Ja, gjerne kom jeg til det også, fordi at... Først tog vi ble jo egentlig kastet ut her for det vi øvde, for det koret ville ikke ha noe vemmelig rockebein i lokalene sine. Vi var litt ukristelige og sånt, og hendte ikke vant over sanganlegget. Og gitaren med en røyken streng, et eller annet, så derfor ville de ha oss ut. Og ut før vi nå, så sto vi der en lange sommer uten øvingslokaler. Og det vi gjorde da, da spilte vi gitar, og lærte oss å spille gitar heller. Så vi lærte litt mer akkorder. Så ble det noe høst igjen, og vi ville fremdeles spille i band. Men vi hadde ingen øvingslokaler, jeg hadde ikke øvingslokaler, rett og slett. Så øvde vi sporadisk her og der, ettersom vi hadde et sanganlegg å spille igjen eller noe sånt nå. Og så kom Jørgen sammen til sluttet. Jørgen, den gamle trommeslageren. Han som har gitt dere navnet, blant annet. Blant annet, det. En av grunnen til han sluttet var at han fikk navnet sitt. Ja, Engel. Hadde ikke trommis. Så... Det var alt som... Gud, du sier noe. Ja, det var alt som sto i veien for oss. Vi hadde ikke trommis. Vi hadde bare et band, men kunne ikke fungere uten trommis. Så går Hanna på Rennaberg, og han visste om en som spilte tromp på Rennaberg. Tog han med på en øving. Jo, ikke, nei. Ikke så heng opp en lapp på Rennaberg. Han heng opp en lapp på Rennaberg. Ja, kan du skrive? Jeg kan skrive. Jeg trengte ikke å bruke han mer enn 3 år. Så kom Morgan. Og Morgan henger med. Ennå, selv om han er på tur nå, han er. Ja, jeg vet ikke. Man vurderte å sy en antabus i Morgan, altså, for å få han til å fungere på øvinger og sånt. Så... Kanskje det er litt lurt. Jeg kan ikke skjønne den høsten egentlig, Frode. Det var meg og deg. Vi tenkte uhyre mye. Ja, tenkte for mye at det ble voldsomt mye bråk. Ja. Meg og han, vi har voldsomt kjellige musikkoppfatninger. Kaste kopper og askebøger på hverandre og øvelser og sånt. Ja, det ble krig mellom meg og han, så det holdt på å gå gale. Meget gale. Ja. Hvor er dere står henne da? Hvem er det som liker hva? Jeg var møtt hverandre på halvveien nå. Så nå er vi fredelige. Nå lager vi kompromissmusikk. Ja, det vi gjør. Men hvis Frode sier ikke han liker, kan jeg ikke si hva jeg liker etterpå. Han liker alt med dypere tekster, og for meg tekster skal du... Men vil du få ut noe i tekster, skal jeg skrive en bok helst i stedet for å få det i musikken. Frode, du hadde skjønt helt pointet da, altså. Nei, jeg har ikke. Og jeg sitter midt i skuddsolen. Musikk er musikk. Hva er vits med å ha musikk uten ord og uten musikk? Skrive en bok. Ja, men herregud. Jeg mener det. Hvem kan de lese bøker i dag? Nei, de vil ha ord med musikk. Det er noe du ikke har skjønt helt, Frode. En annen ting. Frode her er uhyre opptatt av at alt blir så forbannet melodiøst og snilt og fint. Ja. Det skal ikke være brålig som takler. Det skal ikke være noe aggressivt, noe trømt og spennende. Han er, det kan være melodiøst med trøkk i. Nei. Kan vi ta et eksempel? Nei, det er det. Deep Purple. Jeg mener det, Deep Purple, det hører med gamle skinn, skjegg og bart og høyde og kjører. Jeg hører at dere har en ganske interessant diskusjon her. Ja, men Frode har glemt at det er noe som heter en distortion-pedal med en på-knapp og en A-knapp. Frode spiller omtrent uten distortion, så jeg vil ha masse distortion og bråk og feedback og vreng. Jeg har ikke brukt mye distortion, men du kan lage. Det gjør det kjipt når alle skal ha sine meninger og beholde det. Jeg liker diktatur. Altså, demokratisk diktatur, det er det vi har i Jørgen The Gaming Tap Dancers. Når jeg er sjef, så er det demokratisk diktatur. Så spørsmålet, er jeg sjef? Det må jo bli ja, egentlig. Altså, jeg er musikalsk sjef, da. Ja, det er jo pisspark i lengden. Så ser du jo vold inn i bildet, også. Hæ? Blir det jo vold inn i bildet, og hiver kopper på hverandre, ja. Masse krangling. Nei, det er denne kjempekonflikten mellom disse to, da. Ja. Hos? Altså, i ferden som... Som fører til at jeg sitter, som sagt, i skuddsonen, og... Jeg har det vondt. Gauten, mann. Altså, han har det hardt. Det Frode holder på med, at det blir... Frode beveger seg på grensen til popmusikk. Så jeg avskyr popmusikk, det er det verste jeg vet. Altså, popmusikk strekker meg ikke lenger enn R.E.M. og Nirvana. Og hvilken Nirvana er pop eller ikke, det kan vi slåss om. Altså, ring hjem til meg, så kan vi krangle om det er popmusikk eller ei. Men dog, for ikke nevne det, Frode har glemt, det er noe som heter aggresjon. Å sparke verden i tennene er noe Frode har glemt helt. Og en annen ting han har glemt helt, er det at hvis vi har noen lure ord opp i alt dette her, så vil nye grupper akseptere oss. Og det vil si etter andre folk enn de som... Så tar de som liker sanger, så går ut på et refrengsette, all right, all right, all right. Herregud, hva får du da noe sånt? Får det. Nei, jeg mener det. Står altså digger det der. Ja, nå, hvorfor går det tilbake? Vi snakker om dette her med trøkk. Det går an å lage musikk som er melodiøse, men med trøkk i. Det har vi klart. Har vi noe egentlig? Punch med en sang. Glimrende eksempel. Det er ikke det jeg sier. Vi må ikke henge oss for mye opp i teksten at musikken blir kjedelig. Møtes på halvveien. Og hvor? Eller, sånn som jeg mener, det er jo... 90% musikk og 10% tekst. Ja, det er jo pisspreik. Er dette halvveien?
Ja, den ene sangen der er halvveien, rett og slett. Men det er så fint med at dere har lagt sangen og skrevet teksten. Så det er jo det er en fin halvvei. Man kaller det en fin halvvei, ja. Frode har bare lagt soloen og... Sol, hør nå, hvem som kommer glemmende feng, så slår han. Ja, det var et renspikket tyveri. Ja, det ble en god sang. Ja, nei, sangen, ja, men... sangen var det en råkul sang, egentlig. Ja. Allikevel, Frode har glemt om sitt trøkk. Men så er jeg gjerne litt... Altså, jeg skal ta litt søkt, jeg er gjerne litt for opphengt i den trøkk. Ja. Men dog allikevel, altså... Hvor kaffe kan det, eller? Jeg vet ikke. Kaffe. Ja. Bare gi koppen til meg, så. Altså, jeg går for... Frode... Hva skal vi si, Frode? Du er alt for snill, egentlig. Bare se... Hør nå her, jeg... Se det ansiktet der, Frode. Se det snille fjeset. Briller, krøllet, lyskrøllet... Er du blå, ja, Frode? Ja, nei, brunblå. Brunblå? Brunblå, ja. Hvor kjenner brunblå, eller? Rustblå. Din mutant. Ja, det er det ikke. Ja, men det går an å lage en løs trøkk. Se det snill, zoom inn på meg. Se dette aggressive, stygge, vemmelige trynet. Kun mor skal være glad i meg, sant? Hva er det jeg må lage? Jo, jeg må lage noe aggressivt. Noe med dypere mening i. Klart så søler han for pokker. Klutt! Zoom inn på fot igjen. Sant? Se på kvasten. Se Gaute i midten for pokker. Se at den gutten der ikke har masse damer. Det går over min forstand. Se hvor snill han ser. Ja, det er løy. Han er grunn gutten. Gaute er et misforstått geni. Ja, han er misforstått geni. Men likevel, vi har to... Det går an å lage... Jeg gjentår han lage melodiøs musikk, så... Med trøkket, ikke i batteri på meg. Det går an å lage melodiøs musikk med trøkket. Og det har vi allerede klart nå, et par sangene. Det er en kryssning av... Hva skal vi si for det? Det er en kryssning av R.E.M., U2, AC/DC, Nirvana, Eastbound, noen penger, Rockman for litt tibetansk tempelmusikk. Uten å forglemme at dog med en lykkelig slutt. Ja. Jeg har hørt på det, det hørtes meget lovende ut. Det er meget lovende, for det er at man har gjort sånn, hva skal man si, man tok et triks med at man har lagt et fengende refreng. Ja. Hvis folk husker refrenget, da husker de sangen, ellers gidder de aldri huske sangen. Nei, godt. Nå er det at jeg følte at nå skal man liksom leke litt helter og ha et fengende refreng. Og det husker de. Det husker de som er pokker. Jeg vet ikke hvor langt man kom til historien nå. Vi har fått med oss det at vi kom til jul. Ja, jeg tror nesten vi kom til sommeren også. Nei, høsten. Ja, det skjedde mye rart. Høsten kommer tist nok. Ja, det skjedde mye. La oss nevne Anne-Grethe Preuss, også en viktig inspirasjonskilde. Selv om Engelsang også mye jobb. Veldig gode tekster, den dame der, altså. Det er ikke noe tvil. Dame og dame. Ja. Jeg synes hun er sexy, fucker. Ja, det er ikke meningen om det. Høsten, den kom tist nok. Høsten... Plutselig ramlet skolen i bakover på oss med et bra grep til å begynne å spille i band igjen. Dette var høsten 1991. Ja. Ja. Vi hadde ingen plass å øve, men det vi gjorde med bas og pent våre knær og så kristen som kone, så fikk vi lov til å øve det ved rekord igjen. Så øvde vi to ganger, og så sluttet Jørgen. Og Jørgen fant meg ut ved ingen rocker, for han prioriterte damer og jobben. Og så Jørgen var i korpset, og ingen rocker kan prioritere damer og korpset og jobben. Nei. Udelukket. Så da sa det, har det Jørgen, dog ikke uten en tår i øynkrogen, for Jørgen var en morsom gutt. Så når han aldri husker sangene, så var han en morsom gutt. Ja. Hva kom til med Jørgen? Ja, vi fant nytt navn. Det var i de dager vi fant nytt navn, men det kom først senere. Ja. Allikevel, så hadde vi et høkken. Vi hadde ikke øvingsvokaler, og ikke trommes. Eller? Og det var dårlig for musdyr. Og dårlig vokalist. Vi hadde bare instrumenter, men ikke forsterker noe sånn, sikkert. Vokalist hadde vi heller ikke, men i de dager mente jeg fremdeles jeg sang ganske pent. Ikke... Vi har et live-opptak fra første konserten vår. Så kommer det å bli ganske interessant. Jeg mener, den går på platen som folken for mange millioner et par år, ikke tvil om det. Hva tid var første konserten? Oi. Høsten 91, nei, våren 91. Tastakjef, jo. Prøvde den eneste spilljobben for betaling for. At den fikk betaling den kvelden, det er mer enn hva jeg tror. Men, jeg mener, folk vi spilte for var snille. Det ble godt mottatt. Det var mot den flyklubben vi spilte. Det ble godt mottatt, men så klarte vi om vi spilte for høyt. Så var det et annet som var ustemt. Når det ikke var ustemt, så var det stemmen min de klarte for. Folk skjønte jo ikke at du kan ha en eksperimentell stemme i det hele tatt. Vi sto uten øvingslokaler. Og uten trommes. Frem til Gaute så var det du som sang, altså. Ja. Hva vi kaller det synging, så jo. Ja. Sang egentlig ganske bra. Hvis du sier det, synging også, eller? Ja. Jo, men, altså, det er folk som har sunget Rabba tidligere historier. Og Dylan, blant annet. Jo, men Dylan har sunget Rabba, jeg mener. Det er mange som får hese kråker, men likevel sånn... Jeg eksponerte mine tekster på en utmerket måte. Selv om det var kavringer oppå den. Gaute er en fin gutt, bare se denne mageren, se de som vet telefonnummer mitt, for sånn at han kom på skjermen nå. Se her, jeg mener, det der med sunnigan, altså, for at, jeg mener, det blir litt tunnere, gutt. Du har ikke det sikkert. Vi slo uten trommeslager og øvingslokaler, gjorde vi ikke det, Karl? Og utstyr, ikke minst. Ja, men utstyr har vi aldri hatt. Jo, hatt gitarer, og det er kanskje lagt om gitarer uten strøm, for å si det sånn. Nei. Se det på her. Ja, nei, men vi slo i hvert fall uten utstyr.
uten øvingsplass og trommeslager. Og da begynte det en lang periode for meg og Frode tenkte uhyre mye. Helst for mye. En god del, og derfor er vi litt sånn... Det er derfor vi er litt sånn ødelagt i dag, tror jeg, vi har tenkt litt for mye den høsten der. Ja. Allikevel, så gikk det et rykte på at Republikken, Tjensvoll, der jeg bor, skulle startes et øvingslokale for band, lokale band på Tjensvoll. Og takket være litt lobbyvirksomhet der på fritidsklubben, så klarte vi å snike oss inn der. Det er Grevlingen du snakker om. Det er Grevlingen jeg snakker om. Det var en kraftig lobbyvirksomhet også, altså, det må jeg bare si. Den fortjener vi en klapp på skulderen for. Vanskelig å komme inn? Vanskelig, ja. Vanskelig å komme inn var det. Det var en ting, en annen ting var at vi hadde ikke trommeslager, så det er egentlig vi kom inn som et ukomplett band. Så vi lånte med en trommeslager, så hatet jeg oss og hatet musikken vår. Men vi tvang han å spille med oss litt. Så ble det en øvinger uten trommes. Så sammen med meg og Frode på rommet på Frode en dag i oktober eller noe sånt. Ja, det var i oktober. Og leste avisen, og det stod at band skulle søke om demostøtte og sånt. Kunne søke om det. Så søkte vi om demostøtte, for da hadde vi gått fra det gamle navnet. Konservativt likskue, for det slo ikke an, det fengde ikke. Det var alt for dystert. Vi spilte for glad musikk og sånt. Ja. Så det er liksom et kjekt navn søndag kveld, men ikke mandag morgen, eller fredag ettermiddag. Mandags var en blus. Torsdag kveld. Ja, nei, vi hoppet frem til onsdag. Ja. Det var en onsdag, jo. Ja, allikevel. Så tenkte vi, la oss søke om demostøtte. Så først skrev vi en grassat fine søknad under ett navn. Det var navnet... Det var vel Helgetønn. Nei, først var Pedersen, var det jo. Jo, men ditt navn. Ja, hva var det? Ja, navnet til bandet? Ja, hva skrev du? Det er Helge. Ja, men skrev Jørgen, ja. Nei, men skrev ikke Jørgen, da men skrev... Hva faen, hva var det navnet? Ja, hva skrev? Nei, det var flett navn. Skrev et navn? Ja, skrev et navn. Et bandnavn. Så søkte man demostøtte, så fikk man avslag. Fikk en ganske lang og sur avslag fra kulturministeren. Kultursjefen i Stavanger. Om at det her holdt ikke mål. Ja, det var misforstått søknaden også, det må jeg få med. Ja. Ja. Vi skrev om, vi søkte masse penger, men vi presiserte helt hva vi skulle bruke dem til. Nei, det var jo en tabbe. Så fikk jeg svar i posten, Frode fikk svar i posten om at vi måtte søke, at vi måtte søke til en demoproduksjon eller noe sånt nå. Hva fanken tenkte vi? Vi hadde ikke planlagt å spille en demo, men la oss søke. Kan vi få noen penger gratis? Få noen penger gratis? Så måtte vi ha et navn. Så satte vi oss ned og tenkte og tenkte og tenkte og tenkte. Så var vi innom navn, sånn, det jo, hadde jo vært Gulfkrig og sånt nå. Hva med Onkel Saddam og de hellige krigere? Ikke aktuelt lenger, det er ikke Gulfkrig. Så det ble Jørgen and the Gary Tap Dancers? Ja. Litt muntert navn. Ja. Ja. Det stemmer jo musikk. Sånn navn som ingen husker, sånn som jeg liker det. Sånn navn som ingen husker. Ja, men det har sånn historie til navnet der også da. For når vi kom, det var jeg som kom til navnet, for jeg var på Folken den helgen. Og sitt et eller annet band. Så hengde jeg en plakat i oppgangen der, hvor det stod The Trans-Siberian Hijackers på. Så de har noen som klang like bra som det. Og dermed ble det Jørgen and Gary Tap Dancers. Ikke spør meg hvorfor det var ingenting med Trans-Siberian Hijackers å gjøre, men det er likevel. Vi sendte den søgnene det navnet der, og da beholdt vi det navnet, for da må vi leie av å skifte navn. Og der nå siden har det blitt det. Så gikk da videre teamet, øvde litt med å få det uten trommeslager og sånt. Vi kranglet ganske mye, vi tenkte ganske mye. Prøvde desperat å få tag i trommeser. Vi ringde på alle søknader og annonser og sånt, som stod på Musikksenter i Aftenblad. Fikk to responser, det var en mann som... En 37 år gammel ungarer, som ikke kunne norsk. Han ville gjerne spille heavy metal og rockmusikk. Sagt til han hvor gamle han var og sånt, når han møtte på en fritidsklubb. Og det var ingen hindring, sa han. Hva med språklig forvirring, sa jeg. Nei. Ikke snakker godt norsk. Men han trodde det var penger i dette her. Når han kom til dette med penger, kom og kofte med pleide, og kom med grøy med pleide kjene og sånt, og da var det bare, ta det til han. Så ringde han nok en mann på 42 år, som spilte danseband i hele sitt liv. Trommeslager. Han ville være villig til å rocke opp litt, og få litt sånn, få litt fyr og flamme med seg og sånt nå. Men han var interessert i masse penger og sånt nå. Så holdt jeg en lang moralprekken for den om at gleden var ute å være kunst og vemmelige kapitalister, sånn som deg og sånt noe greier. Jeg prøvde han imponere meg med å se han gå på skole med Michael Krohn. Men det ble ikke noe imponert av det. Allikevel, bang, demostøtten kom i postkassa. Og det må du få til. Ja, og vi stod uten trommeslager, vi ble desperat, vi hadde kjøringsplass eller noen ting, eller hadde vi det? Ja, vi hadde sikkert det. Jo, vi hadde det, vi hadde ikke trommeslager, og vi tenkte å slå søknaden, men så dukte jo opp en troms. Han vi lånte, eller tvingte til å spille sammen oss da, for å se det sånn. Og vi hoppet i studio. Med meg. Nå har vi glemt det. Med han, med Gaute her. Ja, nå har dere hoppet over, hvordan dere kom i kontakt med han? Ja, Gaute, han fant meg på sitt. Eller Helge fant han på sitt. Så Helge fant, traff meg på en fest. Så satt vi og snakket litt, og så... Får vi den hånden for Trynik ut? Ja, så satt vi og snakket litt, og så sa han at jeg har lyst til å være med bandet mitt. Jo, det er et show, sier jeg. Og det synes jeg hørte sykt show, og Helge tok meg med på en øving, og nå er jeg med i bandet. Det er det.
Vel, la vi ikke si det. Det er en tragisk historie. Neida. Du er en melankolsk fyr. Hoppet inn i studiet 2 uker etterpå. La meg bare si et par ting. Hadde du noen sangerfaringer som fra før? Ja, tja. Jeg har gått i kor litt og sånn. Hva er det slags? Et tensinkor ut i Karnevikor. Tensinkor rock. Så henger på sine siste strå nå, men... Ja, det er trist. Ja, og det hadde Helge hørt, og han spurte meg om trodde jeg hadde sangerfaring. Trodde? Jo, men det er jo litt erfaring det, da. Ja. Kan jeg få en replikk, da? Det er sånn de gjør i debatten og kjører replikker. Gaute dukte ikke opp helt ennå til det skjedde, men vi fikk en demosøgnaden, så hadde vi ikke trommes. Og ergo, vi lånte en trommes fra et annet band, så for øvrig en veldig god venn av oss. En trommes er fra bandet dobbelte, et up-and-coming-band her i Stavanger. Så virkelig er det til Weber for å sørge for å slå klo i. Ja, jeg har hørt navnet så vidt. Og de bør ikke prøve å slå klo i, for det er et interessant objekt. Dyktige musikere og virkelig noe å ta til. Du må vel et navn å komme med etterpå. Ja, plenty av navn å komme. Ja, vi gir deg navnet om og etterpå klart med det. Så lånte vi trommeslag til dobbelt, du. Frode Kleppe etter, han er en grei kar, har veldig fin smil og blå øyne og langt lyst hår. Tror jeg, kanskje det? Ja, noe sant i hvert fall. Jo, så han greier det god på med røyger folk. Allikevel, da hadde vi trommeslager, så snakket jeg litt med noen andre venner jeg har, som liksom skal peile meg til musikk og sånt nå. Så tok vi turen hjem til meg en kveld og finne om jeg kunne synge eller ei. Så kunne jeg ikke synge. Det var et slag i trynet. Jo, det var et slag i trynet at jeg ikke kunne synge, så da var jeg utslått og utmattet og utpest. Det kom et slag i trynet på henne, og for oss kom det ikke til sjokk. Dere var forberedt på det. Vi var forberedt på det, så det var ikke sjokk. Det var omtrent som når Karthago ble utlagt her, så jeg ikke kunne synge. Jeg kunne ikke holde av toner og sånt nå. Jeg er på smur og halvt med. Ikke i det hele tatt. Da begynte jeg nesten å grine. Og så kom jeg inn i bildet, Håvig. Ja. Jeg reiste meg fra Asken, som Full Phoenix. Så tenkte jeg, vel, vi skal i studio om 2 uker, da finner vi en vokalist. Så går Gaute på skolen vår, og ser han ganske snill ut, sånn litt melankolsk fyr, men da sa han ikke et kor. Han sa selv en gang jeg ikke et kor og kunne synge. Så tok vi med oss Gaute på et sånn pianorom på St. Spitten videregående skole. Så kunne Gaute holde av toner. Bære enn han. Ja, det skulle ikke mye til, men ja. Gaute kunne holde toner. Og det var rett for grein og glede. Og før det skjedde, Gaute som den bohemen han er, ser han en skuespiller. Gaute, hvis vi nå var Gaute forteller hva som skjedde når Helge kom og spurte om han ville være med å synge i et rockband. Ja. Hvilket var Gaute som stod? Ja, så er Gaute da. Det er det store. Jeg sa ja, med stor glede, og... Det gjorde du ikke, da. Ja, sa du. Jeg sa tja, det hørtes gysig show ut og kjempegøy og sånn som det. Gaute som den bohemen. Men nå var det mest trofaste, ingen tvil om det. Han tok meg med på bandøving, og jeg traff begge to som var med i bandet på den tiden. Begge tre. Begge tre. Begge tre, og jeg synes de virkte veldig trivelige og sånn som det. Så jeg hang meg på Lasse. Jep. Så sleide han felt med å lære seg sangen. Jeg husker ikke tekster fra 12 til middag. Så det, altså han har lært seg ingen... Brukte notestativ i studio. Ja. Merkte de. Nei, men nå hadde jeg i hvert fall 2000 kroner i demostøtte, og studiotid var bestilt og sånt nå. Det var den 23-24 november eller noe sånt nå. 23 november. Ja, det var vel det. Det var den historien i demoen som Gaute får nå bekreftet det. Allikevel, etter en god del desperat... 25 november. Det passer. Etter en god del desperate øvinger, og Gaute endelig lærte seg sangen. Teksten ble skrevet 2 dager i forveien, var den endelig teksten ferdig, og sangen ble ferdig i uka i forveien og sånt. Det var enormt. Vi var nervøse for hvordan det skulle gå. Vi tok en tur i studio, og nå er imot Gaute igjen. Ja, der satt vi, spilte litt, drakk litt kaffe. Litt mye kaffe, kanskje. Det var 300 kroner i timen, og vi drakk vel en. Sikkert 600 kroner i kaffe den dagen der. Sløste jeg 2 timer. Av egne penger? Nei, det var starten siden. Så vi hadde ikke så veldig dårlig samvittighet. Men hvordan måtte du betale kaffen selv, altså? Nei, men vi føler han charge oss litt for den, altså. Ja. Litte grann, da. Vi satt og spilte, og gjorde det hele ganske kjapt. Ja, kjapt og kjapt. Vi gjorde en tabbe at Gaute og min lydtekniker og sånt, de tok turen ut for å finne seg noe mat. Da begynte meg og Frode å snakke med fyren som gikk til plassen. Og det vi ikke visste var at han tok betaling for dette her også. Men Gaute hadde brukt 2 timer å finne seg mat, så begynte han å svette litt og sånt, for jeg begynte å lure på om han tar betaling for det. Så vi kunne ha tid til en sang til? Hvis man hadde vært litt kjappere. Ja, hvis man hadde vært ganske kjappere. Det har vi tenkt mye på, det gikk oss noen søvnløse netter ettertid. Du har fått litt studioerfaring i hvert fall. Ja, det gikk jo fort. 10 timer i grunnen, synes jeg. Det var veldig gøy. Det var 7 timer. Var det 7 timer? Ja, 7 timer. Hadde ikke råd timer. Riktig og fort. Nei, men det var skamkjekt å være i studio. Det var utrolig fin studio. Hadde Mokka Master, Gualia Kaffe, utsikt rett til sjøen. Hun støkket hånden ut av vinduet og fanget fisk. Deilige sofa. Fyren var grei. Skjegg hadde han også først. Han er ikke noe. Ja, skjegg. Skjegg hadde han også.
Den gamle revien, musikken her i byen da. En overordentlig grei kar. Så vi fant ut at studieerfaringen var, vi fant ut hva jeg ikke skal gjøre i studio neste gang. Blant annet har meg og Frode oss en enorm krangel rett for meg i studio. Så vi snakket ikke til hverandre den dagen, omtrent. Frode spilte sitt spor, jeg spilte mitt spor. Det var omtrent det vi gjorde oss samarbeid den kvelden. Ja. Nei, det var Gillan. Gaute kjente oss nesten ikke, så han sa svært lite hele kvelden. Så det føltes... Det var vel best også, det. Ja, kanskje. Hvordan var det for deg da, vi var så fintlig innstilt mot hverandre? Ja, altså, jeg lurte på hva retning dette gikk i, om det alltid var sånn. Jeg kunne aldri forestille meg det. I det temperamentet jeg så de hadde. Så jeg tenkte at dette kommer aldri til å vare lenger enn en uke. Men det gjorde det nå. Så jeg har blitt vant med å leve med det. Leve i skuddsonen og... Ja. Nei, det var en kjekk kveld. Studioen, det er den som det spigger en i bakover. Drømmen er å få tag i 2000 flystyr til turen her om en gang til. Og spilte nok en sang. Smål på lenge, så får vi gjerne en LP til slutt. Har du tenkt på det noen gang? Ja, smål på i cirka 6-7 år. Kanskje ikke år. For å ta spilling og spare litt penger og sånn. Masse penger trenger vi. Ja, allikevel så var vi helt i himmelen. Vi hadde spilt en demo, stod med et release party på Newsman. Vi tok opp av kaffe. Og så pratet vi om hva vi skulle bruke den første millionen til og sånt nå. Og så et par uker senere var vi raskt ned på jorda igjen, og folk begynte å slakte demoer og sånt nå. Men stort sett så er vi veldig fornøyde med han. Folk er overrasket over at vi kunne gjøre noe så bra. Jeg fikk mye god respons. Veldig god respons, fordi at folk har ikke regnet med at vi kunne gjøre noe såpass bra. Og det er en veldig, jeg er fornøyd med sangen, for at vi kunne lage en sang som fengte og slo og sånt. Og det var overrasket over oss selv også, musikalsk sett. At vi så klarer det. Så det var veldig kjekt. Og begynte ting å falle på plass også. Dukte plutselig Morgan Nordlending trommeslager opp. Og plutselig var vi et band igjen. Det var en fantastisk følelse. Resten rørte tåret. Om det er bedre og bedre og bedre. Siste jobben dere hadde, hvor og når var det? Kvernerigger vel. Kvernerigger før jul. Kvernerigger bilshus rett før jul. Yes. Det var en skikkelig kjent kveld. Det var en rockekveld, så Tensico Rock arrangerte. Det har ingenting med Gaute gjør, hvis noen som tror det. Så har det ingenting med Gaute gjør. Gaute fiksa ikke den jobben for oss. Nei. Nei, ikke det heller tatt. Nei. Nei. Det var rett før jul, det var en kjekk kveld. Da snødde det bare på åkeren, husker jeg. Ja. Jo, det var den dagen vi snødde. Og bilen på veien din. Ja. Nei, men spilte ganske bra. Tror jeg. Hadde veldig bra publikum da. Godt utstyr. Ja. 15 stykker i salen, og alle satt på gulvet og smilte. Ja, de klappte. Og ropte. De klappte litt også. Ropte ut bandene som ikke var vårt. De klappte litt også. Ja, det var liksom... Det var et par som klappte. Ja, klappte litt. Og noen stykker gloser kom jo også etter hvert på veien. Men det var jo i Kvernavik også. Ja, det var i Kvernavik, så kanskje ikke forventet meg igjen. Nei, det har stiftet en bekjennskap med et band som heter Malpractice. Så har vist seg å være en god forhåpningsfelle og samarbeidspartner i senere ved senere ledninger. Blant annet lånet med alltid stemmeboksen deres. Det er også et band dere kan prøve å få tag i, altså, Malpractice. Det er klart. Nå kommer navn til, så skal vi finne det. De har hatt litt motgang, men det er vel oss du skal snakke om, ikke Malpractice. Nei, jo, men kan jo være. Har dere noen planer om noen konsert i fremtiden? Takk hva vi får. Vi tar alt vi får, altså. Vi sier ikke nei takk til å spille på Bilshuskjeller med, eller Bambly for den saks skyld. Så du kan godt være det kan dukke opp her i byen, altså. Ja, yes. Snarlig bare en av arrangørene forfatter i dere. Forhåpentligvis, jeg mener... Jeg vet ikke, men jeg har en inntrykk av at folk ikke er så veldig glad i oss. Jeg vet ikke hva det kommer av. Vi prøver liksom å være så snille vi kan med alt med hele verden, men... Jeg vet ikke hva det kommer av. Allikevel, vi tar de spillejobbene som byr oss. I hvert fall en ledning vi stikker ned opp her, for å prøve å brette oss ut fra resten av verden, så vi kan grafste oss noen spillejobber. For spillejobber er det vi vil ha. Noen som har øvingslokaler og trommeslager og alt. Ja, jeg kunne godt tenkt meg selv å sette dere også. Sett i gang når han kjører og får fingeren ut. Her har dere gått band. Det var ikke dumt sagt, det må jeg virkelig si. Men vi har funnet en stil nå som vi holder oss på. Vi lager musikk og spiller den. Men som liveband, så mangler vi erfaring. Fordi vi ikke får spillejobber. Og med litt mer erfaring så mener jeg vi kunne blitt et bra liveband. For selve line-upen vår er ganske enkel. Og... Hvordan enkel? Vi har to gitarer, bass og trommer. Egentlig så er den gitaren min, den rytmegitaren min, av og til er den overflødig. Men Kara blir ikke kvitt når jeg vil det bedre og bråker litt, så jeg er det uro-elementet. I tillegg så er det jeg som står for bevegelsen på scenen. Resten av gjengen er ganske konsentrert enn det jeg gjør. Så gitarstemmen min er ofte ganske enkel. Det er sånn jeg liker det. Jeg er ikke noen stor gitarrist heller. Men jeg liker å ha det sånn, for mine idoler har svært ofte dårlige gitarrister om de har en enorm utstråling og bla bla bla.
De klarer å eksponere seg på en måte som gjør at du får respekt for dem. Jeg er gitarist 1, ja. Definitivt. Jeg spiller utelukkende rytmegitar. Jeg spilte solo på øving en gang, og siden jeg har ikke spilt solo. Du foretrekker å holde deg litt mer i ro, altså. Ja, for jeg ble vel nervøs på scenen. Jeg har ikke gode erfaringer, og jeg vil konsentrere meg til det jeg gjør. Og ja, det mangler erfaring, altså. Ja, jeg har jo det samme med erfaring. Det mangler jo erfaring. Jeg synger og prøver å se litt med ut og sånn. Ja. Blir bedre med tida. Og for å få den vi trenger, så trenger vi spilljobber. Ja. For det at Plenty Band øver og kommer seg sjelden frem. Allikevel, sant? Selv om du ikke er en stor, du er en gruppe av store musikere. Så hvis du kan klare det du klarer å få til sammen, som enheten bandet ditt er, da er det du får noe, altså. Så det er verdt å legge merke til. Og det prøver vi så godt vi kan på. Det kompenserer det jo også med at meg og trommeslageren er ikke de største i byen på våre instrumenter. Men jeg må selv Frode på sologitar og Eivind bassist. De er veldig gode musikere. De har lang erfaring, spesielt Eivind da, har lang erfaring innen musikk. Han har spilt piano i 10 år og sånt noe. Så han kan det, altså vi kompenserer det. Så det at jeg står for det røffa, det råa, det halvvidla, og resten av gjengen drar meg ned igjen, for å si det sånn. Så vi prøver å få til et eller annet. En liten ting er at er det noen som ønsker å gjøre spilljobb, så har det storsnis i at vi gir oss en spilljobb og sånt noe, så går det an å få adressen på. Midt inne i demoen, som gir herved ansvar til RTV for å formidle videre kontraktet billettmerket inne i demoen, så video har dere ikke, men dere har dere selvportrettet. Ja, det her er vel ikke dere som har lagt det da, men dere har blitt illustrert det. Okay, hvis vi får med det, så kan vi sette telefonnummeret vårt oppå der, og så kan dere ta og ringe til RTV da, og så kjenner dere prosedyren. 3 første som ringer inn. Får vi navn også, ja. Så får dere kassett, demokassett. Jørgen and the Hungarian Tap Dancers. Nå får dere gjort på at vi så live på scenen i Stavanger. Fysisk demo. I'm prisoned once, then left my head is bursting. My eyes they turn to sand. I'm praying for justice that won't be done. My soul lies in my hand. Før vi tar kvelden, så vil vi få takke all hjelp vi har fått av folk som har gitt oss hjelp, og det er ikke så veldig mange. Først og fremst å takke Geir Vegard Hoel, som har tenkt coveret på denne demoen her. En uhyre god fyr å tegne. Han har tegnet blant annet Studentrevyens plakat som går på Heavy Rotation i en annen plass, noe sånt og greier. Han har også gitt oss med og gitt oss litt hjelp her og der. Og en veldig lang takkliste inne i demoen også. Geir Vegard Hoel og hans band 60 Sone Satan, så er ETV kommet til å ta kontakt med. Ingen tvil om det. Det er et band som ferdig gjør det stort nå. Det er Stavangers beste trashband for tida. De vil vi takke. Så vi må takke Malpractice for støttene etter oss med å låne stemmeboksen de selger oss. Og folk som har likt sangen vår, de vil vi takke. Og en takk til RTV som tok imot oss. Absolutt. Applaus til dere.